Det første som skjer når du havner i kaldt vann, det er at du får det vi kaller et kuldesjokk. Og det betyr at pusten din begynner å jage seg opp, og du begynner å puste ukontrollert, og så øker pulsen din også kraftig. Og når pusten jager seg opp, og du puster litt voldsomt og raskt, så er det veldig ugunstig når du havner i vannet, fordi du får veldig lett vann ned i lungene. Det beste du kan gjøre hvis du havner helt sånn uforvarende i kaldt vann, det er å forsøke å ligge mest mulig i ro fram til det kuldesjokket har gitt seg. Så det du gjør er at du ligger og venter til du begynner å puste normalt og få roa deg ned, og det tar kanskje en sånn et minutt til to minutter. Og når du begynner å puste normalt igjen, da kan du begynne å tenke på hva du skal gjøre videre for å berge deg selv. Ja, jeg tror det er veldig lurt at man lager noen små øvelser på båten, kanskje i familien, på det her å falle i kaldt vann. Kan for eksempel la far eller mor falle i vannet, og så kan resten av familien øve på hva de skal gjøre for å berge vedkommende. Og en av de tingene som er litt krevende, men som hjelper veldig at man har trent på, det er rett og slett det å få den som har falt i vannet opp i båten igjen. Det bør man absolutt trene på. Og så bør man trene litt på førstehjelp, for eksempel stabilt sideleie. Og repetere dette her med hjerte-lungeredning, som er veldig viktig i forhold til drukning. Så å lage noen små øvelser på sommeren når det er litt ok temperatur i vannet, det er veldig, veldig smart.